Nei, få tommelen opp. 5 sekunder han går. Stopp. Den går. Nei, ja! Han slipper kraften ut med gangen størst. Da var det lettere vårdskilling av gata. Men han Finn Mæland, han prøver å få litt forsprang på de andre. Det er så godt han kan. Nå tenker alt andre timer nå, det Johan Finn selv. Og da må han få seg igjen. Hvis Monika kommer opp til nummer 2, så har Gary. Han blir litt dumming om andre plassen her. Nå sprer det seg litt ut. Han finner en mål igjen. Andreas Røg står ut og har litt problemer med bilen, at det ikke kommer til å spille seg til det. Hvis ikke nå skjer med bilen til han Finn, så kommer han inn på førsteplassen. Og en teampoenger.